Sånn. Velkommen til nok en forelesing i praktisk programmering. Jeg hadde egentlig tenkt til å gi dere en øving til på mandag, men så virket det som dere fortsatt putlet med fireren. Så da får dere heller en ny øving nå i ettermiddag, eller i kveld, eller i natt, som blir på neste prosjekt. Så får vi se hva den handler om. Om vi repeterer klasser, eller om vi bruker litt regulære uttrykk, eller hva vi gjør. Forrige gang, på mandag, så hadde vi om dato og tid. Og så hadde vi om regulære uttrykk. Og på dato og tid så klura jeg litt. Litt dårlig forberedt kanskje, og litt på sammenblanding med andre språk. Men det var nok til at dere fikk en idé i alle fall. Og så så dere at selv om vi hadde bibliotek for å hjelpe oss til å behandle tid, så må man faktisk bruke litt sunn fornuft hvis man skal svare på så enkelt spørsmål som hvor gammel en person er. Og jeg sleit jo veldig mye med å huske at dagens dato, om den var før eller etter bursdagen, om det var da man skulle legge til eller trekke fra et år. Så det er et godt eksempel. Litt mye kluring. I dag så skal vi se på tre ting. Vi skal se på kodestil, standard kodestil for Python. Jeg har jo mast på en del av dere, så derfor tenkte jeg det er greit å ta opp det som er anbefalt kodestil for Python fra de som lager Python selv, så dere har sett det. Så skal vi se på urllib, altså det biblioteket eller modulen, hvis du vil, som lar deg laste ned ting fra nettet. Den er for så vidt brukt så vidt i en av øvelsene som dere kanskje har sett på allerede fra læreboka. Og så skal vi, etter at vi er ferdige med det, så skal vi leke mer med regulære uttrykk, tenker jeg. Så får vi se om vi tar noe helt fritt, noe helt til slutt. Det er et eller annet problem vi kan løse. Men la oss begynne med kodestandarden. Alle språk har det, altså. Coding style. Java har det, og PHP har det, og hvert enkelt prosjekt, hvis dere kommer med i et eller annet prosjekt hvor de lager et program, så har de også sin egen stil. Ofte så vil de prøve å følge den stilen som språket har. For det er mye enklere i stedet for å lage sin egen. Men noen ganger så vil man oppdage at et prosjekt har sin helt egen stil, og da må man følge den. Og så kommer selvfølgelig svaret fra dere, ja, men jeg har ikke tenkt til å jobbe på noe sånt der åpen kildekodeprosjekt. Jeg har tenkt å jobbe, ja, men også på arbeidsplassen din så er det en standard for hvordan kodet skal skrives. Så derfor så skal vi se på det. Og den, ja, det går an å google etter det, Python coding style og så videre, eller så kan vi gå på bokmerkene til kurset og se om jeg allerede har funnet den. Oi, flaks, der ligger den øverst, Style Guide for Python. Så ser du at den var opprinnelig opprettet i 2001, og den er oppdatert i 2013. Og så står det da rett og slett nedover alle de standardtingene som vi holder på med. Hvordan vi skal gjøre det. Hvordan skal innrykket være? Skal du bruke tabber, eller tab, eller mellomrom? Hvor lange skal linjene være? Det er det ingen av dere som har tenkt på sikkert. Men det har noe med lesbarhet. Hvis linjene blir veldig lange, så forsvinner de ut av skjermen din. Ikke veldig praktisk. Og der har standarden endret seg. Før så hadde man veldig små skjermer, så da var standarden 72 tegn. Så nå skal vi se om de har økt. Jeg er faktisk ikke sikker om de har økt litt randet. Men på grunn av liten oppløsning på skjermen før, så var det 72. Det var antall tegn som gikk på en skjerm. Så det handler egentlig så er alt det her om lesbarhet. Dere har allerede sett at jeg har brukt mellomrom. Jeg satt opp Notepad++ til å gjøre om tab til mellomrom, og det har jeg støtte for. Så la oss bare se på noen av de her. Ja. Så her, spaces, preferred indentation method. Og ja. Og det er faktisk sånn at Python 3, det tillater ikke en mix.
Det har vi sett. Hvis vi går på innrykk da, så har vi, er det jo lengden på innrykka. Og her sier de klart og tydelig, 4. Og der ser du at der bryter jeg. Men det er på grunn på forelesning, så har jeg gjerne litt stor tekst, så jeg vil at det skal få plass på prosjektøren, så da bruker jeg bare 2. Men det er sånne regler nedover hele veien. Det står også, hvis du skal dele opp funksjonskall, så står det hvordan du skal gjøre det. Og der er det flere forskjellige varianter. En, hvis du har det rett etter funksjonsnavnet, da skal de matche der. Det ser jo ryddig og fint ut. Hvis du velger å bryte den første linja, så skal den ha et vanlig innrykk her nede i forhold til funksjonsnavnet, og så videre. Så her kan vi holde på. Jeg synes, vi skal ikke være nazi, vi trenger ikke slå opp i det her hele tiden, men at vi bestemmer oss for at vi bruker mellomrom, og at vi holder oss til ett sett med innrykk. Fortsettvis 4, men det er ingen som skyter dere i det kurset her hvis dere bruker noe annet. Og så har vi pratet litt om det mellomrommet her, som ikke er der, og det skal det ikke være. Skal vi se om vi finner riktig punkt i styleguiden der. Kanskje står her. White space in expressions and statements. Og her er det veldig fint. Her står det yes og no. Så her kan dere bla nedover og se på de forskjellige eksemplene og vite hva som er anbefalt og ikke anbefalt. Og vi ser at det de prøver å unngå er å drive og dytte inn masse ekstra mellomrom. Mellomrom har du for å skille ting fra hverandre i en liste, ikke sant? Du har komma og mellomrom, det er helt fint, men å ha mellomrom foran der og mellomrom inni der, og så videre, det gjør det ikke noe mer lesbart. Eller så kan dere være uenige i det, men det er i hvert fall sånn det er. Og hvis vi scroller ned da, litt her, så kommer vi til det som jeg er opptatt av. Ikke dytte inn en space rett før startparentesen når du kaller en funksjon. Ikke dytte inn en space rett før du kaller indeksen eller nøkkelen på en liste eller en dictionary. Det hører ihop, og det der mellomrommet, spesielt når du har funksjonskall, det gjør at du kan stå og lure da, på om den der spam, er det en funksjon eller er det faktisk variabel? Men har du parentesen helt inntil, så sier du, oi, det der er en funksjon, for der har vi parentesene. Ja. Samme med ekstra innrykk for å få likhetstegnene til å line opp. Det gjør vi ikke. Jeg har ikke sett noen av dere gjøre det heller, men noen gamle programmerere som kommer fra andre språk er vant til å gjøre sånn som det her. Det gjør vi ikke i Python. I Python så har vi ett mellomrom. Og så likhetstegner oss et mellomrom til. Og vi har heller ikke flere mellomrom. Skal vi se litt på dokumentasjon, kanskje? Comments. Skal vi se. Ja. Docstring. Den her har vi ikke snakket noe om, har vi det? Nei. Men du kan bruke det formatet her før funksjonen og klassene dine, og det vil etter hvert, det kan da trekkes ut automatisk og generere dokumentasjonen din. Det har ikke jeg tenkt til å gå inn på noe mer, men det er en spesialmåte å gjøre det på, som er ganske gunstig. Ja. Dere så det sto til med sånne ting som kommentar om hvordan kommentarene skal være, at denne typen hvor du sier hva du gjør, det er ikke så nyttig, for alle sammen klarer å lese at du øker x med 1. Men det som er interessant er hvorfor øker du x med 1? Så skriver du at du øker x med 1 på grunn av for eksempel kanten. Så at kommentarene dine skal forklare hva koden gjør, eller hvorfor den gjør noe, ikke hva den gjør, for det klarer vi å se. Vi klarer å se at det er forløke, hvor du skriver ut noe og du legger ting sammen. Men hvorfor gjør du det? Så jeg skal ikke gå lenger ennå. Dette kan dere godt lese selv. Og det er på en måte litt sånn referanseoppslagsverk, hvis dere lurer på noe. Hvordan gjør jeg ting? Så går det an å slå opp her.
Det er ikke alt som er utførlig med eksempler, men mye av det er det. Ja, navnekonvensjoner. Skal vi se om det sto noe... Nei, la det ligge. Dere vil se at det er litt forskjellig navnekonvensjon på klasser i forhold til funksjoner og så videre. Og det er veldig forskjellig fra språk til språk. Noen er veldig glad i camel case eller mixed case, hvor du har stor bokstav på hvert ord i klassenavnet. Og det kan vi gjerne ha, eller i alle funksjoner og så videre. I Python så har vi det bare på klassenavnet. Ja. Så det er en ressurs som er nyttig å ha. Så når dere begynner å skrive Java, så må dere, hvis dere gjør det en gang, eller C-sharp eller noe annet språk, så er det en style guide for det også. Kan dere slå opp. Og begynner å jobbe en plass hvor de ikke har det, så kan dere gi et godt inntrykk den første uka ved å spørre etter style guiden. Og hvis ikke de har lyst til å lage den, så kan du lage den du. Ja, ja. Enkle grep vi kan gjøre. Noen gang nå er jeg ferdig med Style Guide. Det er mer der, og det går an å bruke masse tid på det. Jeg vil bare at dere skal vite at det finnes. Skal vi se. Så vi skulle ta på urlib, eller hvordan laste ned ting og tang. Men før jeg gjør det, skal jeg gå innom Python how-tos. Og så skal jeg bare gjøre dere oppmerksom på denne sorting how-toen. For den gjør... den løser jo det her age-sorting-problemet som dere hadde i oppliggen, og som jeg har snakket med mange om, og bruker key-funksjonen, og det står nevnt her. Og grunnen til at jeg trekker det frem nå er rett og slett fordi at denne bruker den lambda-funksjonen som jeg har pratet om, som har sagt at ja, det finnes noe avansert noe som heter lambda. Nå kan dere få se det en gang, og så kan dere glemme det hvis dere vil, eller så kan dere benytte dere av det. Men når man bruker det her, jeg kommer til det snart på sliden. Denne lambda-nøkkelordet, det gjør deg i stand til å definere en anonym funksjon. Det betyr altså en funksjon som ikke har noen navn, og som du kaster bort etterpå. Noen av dere som har løst oppgave 4 i overlegget med sortering på alder, dere måtte definere en ny funksjon, som vi kalte age, sort eller et eller annet. Men du definerte rett og slett en ny funksjon bare for den sorteringen. Og det er litt grann en sånn rotete. Skulle du da sortere annerledes, må du definere enda en funksjon. Er det ikke litt elegant hvis du kan definere funksjonen inne i kallet til sort, så du har alt sammen samlet på samme plass, og når du er ferdig med sorteringen, så er funksjonen borte? Det var et retorisk spørsmål. Svaret er ja, det er litt elegant. Men det ser litt mystisk ut. Så vi skal scrolle ned dit og se et bruk av lambda. Så her har vi faktisk et eksempel som er utrolig likt det vi gjør i omlegg 4. Til og med henter ut den som er i posisjon 2. Så la oss bare se. Her er det tupler. Dere har lister av lister. Her er det lister av tupler. Det er ikke noen forskjell. Du skal sortere det på det siste tallet. Jo, du bruker key-funksjonen, og så etter key så skal det komme et funksjonsnavn vanligvis. Men i stedet for da å komme et funksjonsnavn, og du bruker definere funksjonen utenfor, så kan du si lambda, og så kommer det rett og slett input og output. Så inputen, det er hvert enkelt element du løper over, og det du skal returnere, det er verdien i posisjon 2. Som er nøyaktig det vi gjør i oppgave 4. Så den her bruker ikke riktig, altså, den funksjonen defineres litt annerledes enn vi vanligvis gjør. Vanligvis så sier vi def, funksjonsnavn, parenteser, og så input, og så har vi return, et eller annet. Men lambda-funksjonen, siden den skal være bare korte definisjoner, så har den ingen navn. Funksjonen er anonym, så det står ikke noe funksjonsnavn der. Du definerer den bare akkurat der. Og så kommer input.
uten noen parenteser og sånne ting, så kommer det kolon, og så kommer det det du skal returnere, men det står ikke return foran. Så derfor skal jeg ta, nå skal jeg ta det kodeeksempelet der, og vise dere hvordan det er hvis du gjør det med en funksjon, og hvordan det er med lambda. Fordi at det her er så vanlig, det er ikke det at sånn at dere må bruke det, men dere kommer til å se det i kode så mange ganger, at nå skal jeg copy og paste her og kjøre det for dere en gang. Og så kommer det inn. Nei, jeg skal vise noe, det er derfor jeg tar det en gang til. Så. Her er det svømmeresultater, ja. Veldig bra. Der har vi studentene våre. Ja. Sånn, og save as. Snart tomt for disk, plass på maskinen. Det må vi ordne opp igjen. Vi kaller det for lambda py. Kanskje sort og lambda. Du kan bruke lambda-funksjoner i mange, mange sammenhenger. Vi kommer nok ikke til å se det noen annen plass enn her. Sånn. Så må vi, skal vi se, om vi klarte å skrive alt riktig da. Så der har vi gjengen sortert etter alder. Faktisk så fant jeg det her eksempelet etter at jeg lagde omleggen da. Så jeg visste ikke at det lå der klart for dere. Så vi prøver en gang til å forklare hva som foregår her. At den her funksjonen her, som kommer etter key, det er alltid en funksjon. Enten så er det et funksjonsnavn, eller så er det en anonym funksjon som er lambda. Den funksjonen har den egenskapen at den tar inn det gjeldende elementet i lista di, og så returnerer det den verdien det skal sortere på. Enkelt og greit. Så vanligvis, jeg bare tar ut den der, det som dere har sett før, og som jeg har vist til noen av dere, det er at du lager din egen funksjon. Sort by age. Ja, da kan vi gjøre sånn hvis vi har lyst. Sånn. Da må du definere funksjonen. Og den tar input. Hva du kaller den inputen, det går for det samme, men siden det er en liste du skal sortere, så liker jeg å si at det du får inn er et list item, derfor kaller jeg den variabelen for item, men du kunne kalt den for foobar, som noen liker å gjøre. Return. Jo, du vet at hvert enkelt item du skal sortere på er et sånt tuppel. Ikke sant? Hvert enkelt item i lista di er et tuppel, og det vi skulle sortere på var den siste biten i tuplet. Så vi kan rotere, ta det på toeren. Så når den her sorted går igjennom lista di, hver gang den finner et item, så bruker den funksjonen sort by age for å finne hvilken verdi den skal sortere med hensyn på. Den skal altså sortere med hensyn på den andre verdien i hvert, eller tredje verdien da, i hvert tuppel. Og vi kan jo bare kjøre det en gang til for å bekrefte at det fortsatt virker. Og da skjønner dere at skulle du sortert med tanke på karakter, så er det litt kjedelig da, fordi at den der A og B-en, den kommer nå i riktig rekkefølge sånn som den er. Ja. Ok, vi kan la den stå. Men i stedet for da å definere sånne funksjoner som det der, så bruker du den her lambda-besvergelsen. Så den student der, det er input i funksjonen, det er det samme som item. Det som står der, det er det samme som return item 2. Så da tar du altså den der besvergelsen der, og dytter den inn i stedet for funksjonsnavnet.
Så det er rett og slett en anonym funksjon. Den opprettes der og da. Når du er ferdig, så forsvinner den. Og den har den fordelen at du slipper å, hva skal du si, rote til koden din med mer masse sånne korte funksjoner som den der sort by age. Og det her er en avansert ting altså, så det er, jeg forventer ikke å se det her på eksamen. Jeg vil bare at dere skal vite hva det her lambda-ordet er. Jeg ser et spørsmål. Jeg bare tenker på, hvis du da bare har et navn og alder, for eksempel, så har vi ikke A, B, V. Ja. Hvordan blir gjort det på den måten her da? For du leser inn hele student. Ja, men student der, den der mener du? Ja. Det student der, det er alltid det list-itemet som du ser på her og nå. Mm. Så i det øyeblikket du tar bort karakteren der borte, så er det bare eneste endringen at du endrer fra 2 til 1. For da inneholder student bare, det er fortsatt det tuplet den inneholder, men nå bare med navn og alder, uten karakteren. Så den... men jeg skal gjøre noe morsomt. Eller morsomt og morsomt. Studentene, de kan man kalle det annerledes som man kan kalle item bare, bare til to matcher. Ja, så det er jeg som liker å si item fordi at det er litt mer generelt, men vi kunne, skal vi se, i denne lambdaen her så trenger det ikke stå student, for å bare vise en gang til. Det er ikke en sånn person 2, ikke sant? Ja, de må matche, ja. Det er sant, for det er argumentet inn, men du kunne hatt sånn hvis du ville. Men det du lurte på var om du kunne hatt item X der, og det kan du ikke, for de må matche. Den item er argumentet inn, akkurat sånn som du har argumentet inn i den funksjonen her. Det som, hvis man lurer på, ok, du satt og gjorde det her da, og så hører dere foreleser si masse ord, og så sier foreleser en gang til nå at det den der funksjonen gjør, det er at for hvert enkelt item i lista, så ser den på det og returnerer den verdien vi skal sammenligne med. Hvis du har lyst til å vite hva som foregår, da, så kan du bruke print statement igjen. Inni den der sort by. Det må nå gå fint. Vi ser på... Det kan du for så vidt gjøre i en lambda-funksjon også, og begynne med sånn, men da har du mistet litt av poenget. Poenget med en lambda-funksjon er ofte at den skal være bare veldig kort. Ser du det? At den der, la oss bare hoppe tilbake. Nå bruker jeg altså den funksjonen sort by age, og jeg har sagt mange ganger til dere nå at det den gjør, det er at hver gang det kommer et list-item, så blir den brukt for å hente ut den verdien. Så det betyr at hvis du har en liste med 3 items, så skal funksjonen bli kalt 3 ganger. Og for å verifisere det, så sier jeg bare fra hvem vi ser på. Vi ser på item 0, som er navnet. Og hvis dere ser på det som kommer ut som output, så kommer de 3 linjene med de navnene vi har sett på, og så kommer resultatet av sorteringen etterpå. Jeg håper det der overbeviser dere om at den der funksjonen blir brukt for hvert enkelt item i lista di, så blir funksjonen brukt for å vite hva vi skal sammenligne når vi skal sortere det. Jeg skal scrolle litt lenger ned på den der sorteringslista, bare for å vise dere... at før man fikk denne key-funksjonen, så kunne man gjøre det litt annerledes. Skal vi se... Jeg skal ikke gå gjennom koden heller, men før så... Skal vi se... Her... Du lager altså, og jeg har vist det her til noen, du lager rett og slett en ny liste, som du sorterer med hensyn på, og så bruker du den nye lista til å rette sorteringen på den første lista di. Rett og slett.
Og hvis dere ser litt på koden, det de passer på å gjøre her, dere trenger ikke skjønne alt som skjer, men de tar hele tiden med seg den i-en som posisjonen, også det de sorterer med hensyn på, som karakteren i det tilfellet her. Når du da sorterer den lista som vanlig, så får du også, drar du med deg i-en, og da vet du etterpå at den i-en forteller rekkefølgen på hvordan tingene kommer. Og det den du gjør tilbake igjen her etterpå. Så du tar rett og slett, du har lista di, du lager en ny liste som sånn at det du skal sortere på kommer først. Husker du at jeg fortalte at hvis du ikke gjør noe som helst, så sorterer du på det første som kommer i itemet ditt. Det gjorde dere når dere skulle sortere på navn, de fleste av dere. Og den egenskapen kan man altså bruke hvis du skal sortere på noe vilkårlig, at du lager deg en ny liste hvor du passer på at det du skal sortere med hensyn på kommer først i hvert listeitem. Og det det de gjør her da, i det som de kalles decorated. De skal sortere med hensyn på karakteren, og da passer de bare på at den kommer først. Og så kommer det posisjonen, og så kommer faktisk hele studenten på nytt der da. Men det der et triks da, som kanskje noen har brukt, jeg vet ikke. Det å lage en ny liste. Og noen ganger så trenger du faktisk ikke å fikse på den gamle lista. Du kan bruke resultatet ligger ferdig i den lista du har laget deg som midlertidig. Ja, hva skal man si? Det er mange veier som fører frem. For oss så er det naturlig å bruke key hvis vi skal sortere på noe annet enn det første. Om dere velger å bruke lambda eller ei, det helt fritt. Nok om det. Ja. Tilbake på koden her. I den der linje 11. Linje 11. Skulle bare ta listenavnet, siden jeg brukte liste, ikke tuppel. Ja, men det student tuppels, det matcher den variabelen som på linje 1. Ja, så hvis listenavnet heter student da. Ja. Så da hadde vi bare tatt det listenavnet på linje 11. Ja, det hadde vi gjort. Så det Det listenavnet. Ja. Og hvis dere ikke husker, hvis dere har glemt den der, ja, det listenavnet, ja. Ja. Og den der sorted måten, det var den som gjorde sånn at den opprinnelige lista forblei uforandret, ikke sant? Og så lagde vi en ny liste. Mens den, kan repetere det også da. Repetisjon er alltid bra. Hvis vi gjør, skal vi se, hvis du tar lista, og så kaller du sort-funksjonen på den, så ser det sånn ut. Så linje 11 og 12 er nesten identiske, mens sorted, det lager deg en ny kopi av lista di, så den opprinnelige lista forblir uforandret, mens hvis du kaller funksjonen sort på lista di, så vil du få sortert lista og faktisk endret den du hadde, det man kaller in-place sort. Så poenget her er at hvis du har behov for at lista di skal være uforandret, for du skal bruke den til noe annet etterpå, sånn at du har en liste som ser fin ut, og så skal du plutselig sortere med hensyn på postnummer, men du vil bevare resten av lista til senere, da bruker du sorted. For da får du en ny kopi, når opprinnelig lista er uforandret. Hvis det er helt i orden for deg at lista blir stokka om, så bruker du sort på funksjonen. Og det der har man av og til bruk for. Du må bare vite at det finnes. For det som i hvert fall er sikkert i det øyeblikket du har gjort sånn in-place sort, og du har endret på lista di, så er det ingen vei å komme seg tilbake. Altså du har lest inn data som var sortert på et eller annet kriterium som du ikke vet. Listen, det kom kanskje var sortert på dato, men så har du ikke datoen lenger. Eller timestamp eller et eller annet. Og så stokker du alt om med å bruke in-place sort. Da har du ødelagt det. Da kan du ikke komme deg tilbake. Men i oblikk 4 så var det helt fint å bruke sort hele veien. For der kunne dere sortere på nytt og på nytt. Det var ikke noe gærent der med å gjøre det. Men husk forskjellen. Linje 11 og 12. Da har vi repetert det. Sånn den lampa der står oppe i datastrukturen her på toppen? Nei, lambdaen den er en anonym funksjon som brukes der og da. Så den må stå. I det tilfellet her da, hvis du skulle gjort sånn som det, så måtte du gjentatt funksjonen.
Den kan ikke defineres på forhånd. Så det har blitt sånn som det her. Det finnes noen unntak til det her, altså. Du kan gi henne et midlertidig navn der oppe. Men jeg tror vi skal holde oss til den varianten her. Litt av poenget er at hvis du faktisk kan gjenbruke den, så kan du like gjerne gi den et... Hvis du begynner å definere den der oppe, så kan du like gjerne definere den som en funksjon. Det er ikke noe å vinne på det. Det her er bare elegant der og da. Det som er fint med å, en annen ting som er fint med å gjøre det her, er at du har dokumentert nøyaktig hva du sorterer på her. Hvis du bruker et funksjonsnavn, så må du liksom gå opp og finne funksjonen for å se hva du har sortert på. Mens her har du alt sammen på en linje. Så, nei, kanskje noen av dere begynner å bruke det, jeg vet ikke. Det er litt annerledes da. Skal vi ha en med en av hver da, tilfelle jeg ser på dette eksempelet en annen gang. Sånn, da ser det riktig ut. Ja. Urlib, ja. Ja. Der er det forskjell mellom Python 2 og 3, dessverre. Urlib er veldig fint, for når du sender en forespørsel, så får du tilbake en respons. Dere som tar serverdrift vet jo at det er sånn HTTP fungerer. Men det er responsen som du får tilbake, oppfører seg akkurat som en fil. Det betyr at dere kan bruke read lines på den, dere kan bruke read, eller vi kan bruke en for-løkke. Så når dere skal behandle data, så er det helt likt. Så vi får prøve om vi får til det her da. Nå skal vi prøve en gang uten å slå på manualen, og så skal vi, får vi det ikke til, så slår vi opp. New. From. Urlib. Request. Import url open. Url. Ja, skal vi ta et eksempel fra noen som har tatt serverdrift har lest den filen her. Så jeg tenkte jeg skulle bruke Python til å hente den ned, som et veldig kjedelig eksempel. Så for å gjøre koden litt sånn oversiktlig, så kan man definere den URL-en som man har tenkt å laste ned først, men det er ikke nødvendig. Og så kan man si response er lik url open, url. Men altså, det som står på linje 3 kan du dytte rett inn her, så du må gjerne gjøre sånn som det her, altså. Så det er responsen som du får tilbake, det kan du bruke som en fil. Som en filpeker. Men nå, som sagt, jeg synes det er ryddig å definere det før, i hvert fall av og til. Så for line, nå gjør jeg egentlig da det samme som vi gjør på oblikk 4, men for en respons fra en forespørsel over HTTP. Respons. Print line. Skal vi ta med parentesene kanskje, så ikke det plutselig blir Python 2. Ja, da er vel å prøve å se om det her går bra da. Kunne vi for eksempel brukt det på konverteringen, at
til å hente eurokurs eller... Exactly. Det er å legge en eller to frem. Ja. Men det er en veldig... Altså, alle dataene våre ligger på nett. Så jeg er veldig glad for at du spør om det. Men det er nettopp det vi gjør. Og den her URL Open, eller den forespørselen, den kan du da sende med... Ikke bare som en sånn statisk URL, men du kan sende med spørreparametre, sånn som du kan... hvis det er et skjema som du vanligvis fyller inn, hvor du må fylle inn navnet ditt eller kundenummer og sånne ting, så kan du sende det med URL-en, sånn som du faktisk får hentet ut dine data. Du kan logge inn med det her. I serverdrift så satt vi opp Basic Auth. Du kan bruke det her til å logge inn på en side som er beskyttet med Basic Auth. Så det er mange ting du kan gjøre. Vi skal prøve å holde litt enkelt. Vi skal konstatere at det vi får er ekvivalent til en filpeker, og at den derfor er lett å jobbe med. Så skal jeg vise dere hvor dere kan lese mer. Ja, men spørsmålet var om vi klarte å gjøre det rett, eller om jeg hadde klart å gjøre det rett. Og det her kalte vi for eksempelet for urlib. Skal vi se. URL is not a package. Har vi klart å skrive feil? Tydeligvis. Da gidder vi ikke rote noe mer. Det er spørsmålet. Da har vi to muligheter her. Det ene går på library reference eller tutorial. Og begge deler funker fint. Ja, internett heter det. Urlib request. Skal vi gjøre sånn? Og så skal vi være... Åja. Hva har jeg kalt fila mi for? Jeg har kalt fila det samme som modulen. Det er veldig fort gjort det her. Altså, det var bra jeg fant ut selv i hvert fall. Jeg prøver nå å laste noe fra en modul som heter urlib. Og det betyr at den modulen er definert i en fil som heter urlib.py. Og så kalte jeg min egen fil for akkurat det samme. Så jeg lurer på om vi skal finne et annet navn. Det tror jeg vi ikke bare lurer, vi må. Vi må kalle den eksempel, for eksempel. Urlib eksempel. Ja, ja. Man kan ha mye moro med programmering. Da vet du, der har vi en urlib eksempel. Så prøver vi en gang til. Ja, og den heter jo ikke lenger urlib, men sånn. Ja. Greit. Det er utrolig hvor mye som kan gå gærent. Men hva har vi her? Jo, vi har rett og slett responsen. Og vi ser at det er delt opp i linjer. Akkurat sånn som den siden med det easy mailing list tips var. 1, 2, 3, 4, 10 linjer cirka. Og så ser dere at de her linjene er litt rare. Fordi at de begynner med en B, og så kommer det en tekststreng. Og det er rett og slett for å si fra at det her er... lastet ned som bytes, og du ser det er litt rare ting her, den norske tegn og sånn. Så vi må, hvis vi skal få det fint, så må vi kanskje gjøre en decode på det her.
Og så spørsmålet, kan vi finne ut hva slags tegnsett det da? Ja, det kanskje litt interessant. Skal vi se om vi klarer å finne ut det? Men vi ser i hvert fall at den henter ned hver enkelt linje, sånn som, akkurat som det har vært en fil, bare at den ligger på nettet. Og det vi har hentet ned, det altså den her. Og her står det Å. Mens vi henter ned, så står det noe annet. Og hvis vi har lyst, så kan vi jo bruke utviklerverktøyet, og så kan vi se. Jeg tenkte bare vi skulle finne ut hva er det her for et slags dyr vi har her. Der har vi den. Og så ser vi på response headers, text plane, og der står tegnsettet. Klarer vi å få tak i den samme informasjonen i Python? Ja, det gjør vi. Og det der må vi faktisk vite. Og det der er... Ja, det måtte vi faktisk vite når vi leste inn fila i Oblig 4 også, om fila var i UTF-8 eller ei. Det er sånne ting som vi må finne ut for å fortelle til systemet. Så vi må se om vi får tak i det der da. Og vi prøver en gang til og ser om vi har flaks. Det er ikke sikkert. Vi kan slå opp i dokumentasjonen igjen. Skal jeg bare avslutte her. Så, jepp. Det vi har der, det var akkurat det samme som vi så på i utviklerverktøyet i Firefox. En enkelt linje. Og der har vi den vi ute etter da, content type. Og da tenker jeg som en øvelse at vi kan, vi tar en pause, men etter pausen så skal vi bruke litt forskjellige verktøy for å hente ut tegnsettet, sånn som vi får gjort det her som et ordentlig eksempel. Spørsmål? I alle, nesten alle nettlesere så er det F12. I Chrome og til og med i Internet Explorer, tror jeg, i nyere utgaver, så ligger det på snarveien F12. Og hvilket utviklerverktøy bruker det går for det samme. Altså. Nei, men nå tar vi en pause. Vi tar til kvart over, altså 13 minutter.